Kjøre fra Kolsnes tidlig om morgenen. Kjøre sørover gjennom Eigeren. Se glassfarmen til Statoil i bakspeilet. Kjøre forbi Blombo. Kjøre forbi Misjø. Kjøre forbi Ågotnes. Kjøre forbi Strau. Øygaven om morgenen er et månedansk. Formannen valgte meg djupt og intens. Så han baserte meg på nattskiftet. Må finne en døgnatt og bensinstasjon. Må skifte olje og spyleres. Må komme meg tilbake til byen. Må komme meg tilbake til damen min. For å få meg litt søvn. Må få meg litt sex. Må få meg litt sex. Må få meg litt sex. Må få meg litt søvn. Må få meg litt sex. Jeg slår på radio. Jeg lytter til stemmen. Så tidlig på dagen blir håret ditt døsk. Kjører gjennom TV-skjermene. Kjører gjennom motormelkevekk. Kjører gjennom ingenmannsland. Kjører gjennom innstedsnatt. En døgnet av bensinstasjon. En bil overspredt med lys. En radio full av gospelsang. Fortapte sjeler som ringer inn. Good night, good night. Sør, gjennom Øygaard. Se glassene til Statoil i bakspeilet. Kjøre forbi Blombo. Kjøre forbi Misjø. Kjøre forbi Ågotnes. Kjøre forbi Straume. Hey, Mr. DJ. Vil du høre min siste bønn? Silver Oil, deliver me from Norway. Ha ha ha.